Nå vet ikke jeg om du er kristen, men hvis du er kristen, så har jeg lyst å stille deg et spørsmål. Og det er, hvorfor tror du på Jesus? Og da tenker jeg ikke hvorfor, eller hvordan du ble kristen, eller hva som skjedde med mor og far, bla bla. Men jeg lurer på, hva som gjør at du velger å være kristen i dag? Hva er det som gjør at du velger å tro på Jesus og følge han i morgen? Hva er motivasjonen din for det? Nå vet ikke jeg hva du ville svart på det, men jeg tror at ganske mange hadde svart himmelen på det spørsmålet. Jeg tror på Jesus fordi jeg vil til himmelen. Og det er jo veldig bra og flott. Vi vil jo til himmelen, og jeg forstår veldig godt den. Men er det egentlig det Jesus er ute etter? Er det det Jesus vil med meg og deg? Hva er det egentlig Jesus ønsker fra meg og deg? Hva er det han vil ha for noe? Nå er jeg gift. Og for å gifte seg så må en nødvendigvis, i hvert fall helst, fri til kjæresten sin. Og det gjorde jeg. Og prøv å se for deg scenen der jeg frir til kjæresten min. Jeg går ned på kne, jeg tar frem ringen, og så spør jeg, vil du gifte deg med meg? Og hun blir rørt og begynner kanskje å grine litt, og så sier hun, å ja, det betyr som, tenk at du vil gifte deg med meg, tenk så, vil du virkelig det? Og hva hvis jeg da sier, ja, altså, jeg var bare tilfeldigvis på kjøpesenter, og så hadde de tilbud på ringer, så tenkte jeg, assa, det er ikke noe big deal, vi kan godt forloves, det gjør ikke noe det. Eller hva hvis jeg hadde sagt, ja, men det er jo min plikt, jeg er jo kjæresten din. Eller hva hvis jeg sier at, jo, nei, du ser det at jeg har tenkt litt på dette med å gifte seg, og det er ganske fornuftig egentlig, for vi får felles økonomi, vi trenger kun en leilighet, og så kan jeg lage mat i lag og sånne ting, og det er veldig praktisk å gifte seg, så jeg tenkte det var lurt å gjøre. Hva tror du kjæresten min hadde sagt hvis jeg hadde svart noen av de tingene der? Tror du ville hadde sagt ja til meg? Nei, jeg hadde ikke det. Hvorfor ikke det? Fordi hun vil ha hjertet mitt. Hvis jeg ikke hadde sagt til henne at jeg vil gifte meg med deg fordi jeg elsker deg, så hadde hun aldri sagt ja. Og vet du, sånn tror jeg det med Jesus også. Jeg tror ikke Jesus vil at du skal tro på han, at du skal følge han, fordi det er fornuftig, eller det er en plikt, eller noe sånt. Jesus vil at du skal tro på han og følge han, fordi du elsker han. Jesus vil ha hjertet ditt. I slutten av Johannes-evangeliet kan vi lese om at når Jesus har stått opp for de døde, så treffer han disiplene på en strand, og han treffer Peter. Peter som sveig han, som bannet på at han ikke kjente Jesus. Og så kan jeg lese litt sånn mellom linjene at det er litt sånn usikkerhet blant disiplene. Ok, er egentlig Peter disippel lenger? Hvordan er dette her? Og så stiller Jesus et spørsmål til Peter. Han stiller det 3 ganger. Han spør, Peter, elsker du meg? Altså, Jesus kunne spurt tusenvis av andre spørsmål. Hvorfor sveig du meg? Hvorfor ditt og datt? Kan du egentlig være disippelen min når du gjør sånn og sånn og sånn? Men det var ikke det Jesus lurte på. Han lurte på en ting. Peter, elsker du meg? Og han spør han 3 ganger, og Peter ble liksom frustrert. Men det var det Jesus ville vite. Elsker du meg, Peter? For Jesus ville ha hjertet til Peter. Og Jesus, han vil ha hjertet mitt og ditt også. Nå er det sånn at for oss kristne, så er egentlig himmelen vårt store salgsargument for ikke-kristne. Det er liksom, ja, hvis du begynner å tro på Jesus, så får du komme til himmelen. Det er liksom vårt trumfkortet. Og jeg har hørt vitnesbyrd om folk som forteller om hva de skal gjøre i himmelen, at de skal stå på ski i softis og sånne ting. Og nå vet ikke jeg helt konkret hva som skal skje i himmelen. Men når jeg leser i min bibel, så leser jeg at hovedtingen av det som skal skje, er at vi skal lovprise Jesus i all evighet. Og det kommer til å bli helt fantastisk. Eller synes du kanskje ikke det? Hørtes det litt kjedelig ut, kanskje? For da lurer jeg på, hva er Jesus for deg? Er Jesus målet? Er det liksom drømmen din å få lov til å treffe Jesus i himmelen? Eller er Jesus middelet, et middel for å komme til himmelen? Som et slags nødvendig onde? Elsker du Jesus? Hvis du gjør det, så er det fantastisk. Fortsett med det. Fortsett å elske han, og elske han enda mer. Men hva hvis du ikke elsker Jesus? I 1. Johannes brev, kapittel 4 og vers 19, så står det,
Vi elsker fordi han elsket oss først. Det at vi elsker Jesus, det er ikke noe vi kommer på av oss selv. Eller liksom tenkte, jeg har lyst til å elske Jesus. Nei. At det at vi elsker Jesus, det er en respons på den kjærligheten som han har vist meg og deg. Vi elsker fordi han elsker oss først. Så om du tenker at jeg kanskje ikke elsker Jesus, skal du ikke fortvile over det. Hvis du vil elske Jesus, så begynn å meditere over hva han har gjort. Tenk over hva han har gjort for deg. Les i denne boka her. For det som står i denne boka, det er Guds kjærlighetsbrev til deg. Om hva han har gjort for deg, og hvor høyt han elsker deg. Vi elsker fordi han elsker oss først. Jeg håper at du vil gi hjertet ditt, eller har gitt hjertet ditt til Jesus. For det er det han ønsker. Han ønsker din kjærlighet. Han ønsker ditt hjerte. Vi preges.